Hva i posten? Alle klærne dine? Ja, bortsett fra det du har på. Ja, men Henrik, vi kan bare snakke. Du mistet den rollen. Jeg den rollen. Nei. Har du noen nøkkel? Den i den konteineren, da. Hva om vi tar skapet ditt som nå tomt? Inviterer folk til å komme, finne klær, levere klær til deg? Det en mulighet, det. Nils-Jørgen, kan du være så snill? Din hjerteløse. Ryggen din. Kynisk fyr. Du kan bare lage TV. Ja. Da kommer det noen folk i det hele tatt da. Nei, skal komme. Jeg har laget et fysisk grunn. Ja, hvor er de da? Jeg kommer til å fryse i hjel hvis jeg står her mye lenger nå. Har du flaks, så får du en god, noe godt varmt her. Det kommer ingen. Vi pakker sammen nå. Jeg gidder ikke. Ja, ha da. Her er jeg og driter meg ut. Du kommer. Nei, gjør du det? Å, faen. Sorry at jeg løy om det greiene med dokumentaret, og det var jævlig teit. Nei, ikke sant det. Går det bra? Hva skjer? Ja, det går veldig fint. Ja. Jørn, kan du få drittet vekk? Jeg skjønner hva jeg har, og... Så trodde jeg det var uka etter, men så var det denne uka her, da. Så... Nei, det var kjempestent. Jeg kunne jo egentlig ikke gjøre det i det hele tatt, men det... Du er ikke litt kaldere der, eller? Jo, jeg er veldig kaldere der. Nei, men så hyggelig. Ja, nå ble jeg veldig glad. Nå må du få på deg litt klær. Ja, du er en helt. Takk skal du ha. Se her. Tusen takk skal du ha. Finner du? Se om det er en stilongs der, Nils-Jørgen. Takk skal du ha, du. Wow! Ok, da vi i gang. Tusen takk. Helt takk skal du ha. Ja, ha det bra! Hei, sånn. Hei, hei. Er det du som har mistet alle klærne dine, eller gikk bort til Fretex? Ja, det er det. Jeg kjøpte en bukse her om dagen. Nei, åh. Du har fant den øyne. De skulle ikke være dine. De er mine. Tusen hjertelig takk. Men du, den buksa, den beholder jeg. Den du skal få lov til. Ja, det er greit. Det er helt greit. Yes! Nå er vi på gang her, altså. Nå begynner det å rulle her. Oi, den her er jo dritkul, da. Den er bra. Yes. Ha det bra til den slåbrokken her nå, ass. Endelig. Ja. Det var litt stor, eller? Bra den her, Venke? Ja. Jeg er tilbake. Tilbake på sporet. Er du fornøyd? Nå begynner jeg å bli fornøyd. Ja, det er bra. Så det ikke jeg skal ha, det bare legger vi i innsamlingsboksen, da. Ja. Lager du noe mat, eller? Jeg lager mat, ja. Du gjør det? Kan ikke du ta på denne? Bare den. Ja, vi funket ikke med Nissa. Han klarte det ikke. Nei, det tenkte jeg med. Ja, vi tar den sketsjen på nytt. Se nå. Den her kom inn da. Heldress. Den gjør jobben, den. Ja. Det er bra for nyhetsanker. Jeg må bare kjøre videre. Ja, da ses vi i morgen da. Men du, Henrik, dette gikk jo fint da. Vi fikk jo masse bra klær. Det ordnet seg det. Og jeg skal opp det snart fullt. Ja. Dette kan kalles en happy ending. Nå har jeg fylt opp skapet med faktisk dritkult klær. Veldig mye bra. Tusen takk til de som har gitt meg dette her. Så bare lukker vi her. Nå! Dette har jeg ventet lenge på. Denne kommer en eller annen til å finne. Sånn. Har du lyst til å hjelpe meg litt? Ja. Det... Det er veldig mye lettere. Tusen takk, altså. Har du mye du skal gjøre, eller? Hva sa du? Har du mye du skal gjøre? Nei. Du har lyst til å trille skapet hjemme med meg? Ja. Takk skal du ha, sikkert. Du har ikke lyst til å være med å bære skapet opp med meg, da? Til det?
Jeg er oppe i leiligheten. Jeg skal bare inn på rommet. Jo, men... Rommet. Jeg er glad jeg traff deg. Er du? Veldig. Veldig glad jeg traff deg også. Hallo, det er Henrik. Hei, hvor blir du av? Hvem er det? Altså, du skulle vært på prøve på Oslo Nye. Oslo? Nei. Det er neste måned, da. Nei, det er denne uka. Har du ikke lest kontrakten jeg sendte deg? Kontrakten jeg sendte? Nei. Å, nei.